Hei og velkommen tilbake til Kanskje vi gjennomfører. God dag, god dag. Skapsimulator. Yeah, that's cool. I forrige episode, hva skjedde det, Alex? Jeg kan vel si at vi dreit oss litt ut, selv om det du som har kontrollen her. Så nå prøver vi å komme oss unna de vaktene vi har lørt av. Så han står og peker noe veldig på deg nå. Ja, jeg vet ikke om det er meg han peker på. Ja, men han peker i hvert fall rett frem. Det gjør han. Og det er tredje gangen han... Whatever gjør hva han gjør. Oi. Oh, nei, ikke det gikk bra. Og det var fjerde gangen han pekte. Og det smarte er at hvis jeg gjør det her for hardt, hvis jeg lener meg for hardt mot den, så lager han lyd. Ikke gjør det. Ikke det? Nei, hold deg jemt. Hold deg jemt. Ok, de backing up. Han tenker det her igjen med at holy shit, jeg har en familie, jeg vil ikke dø. Ikke sant? For en random reason. Return to base, increase security. Ok. RTB. Så, nå har jeg en liten utfordring til deg, Mathis. Ok. Kom deg fra det stedet du er nå, ja. til, det er vel en elevator vi skal inn? Nei, vi skal inn i den, herregud, hva skjer med stemmeskiftestemmene mine i dag? That's ok. Nei, vi skal til en sånn cargo door, den svære som... Ja, den svære, er den i første etasje? Ja, okay. Det var den vi så lokka seg i sted. Her er utfordringen. Mm. Kom deg dit, uten å bli merket. Lol. Ikke noe problem, jeg bare gjør sånn. Challenge accepted. Du bare gjør sånn. Classic. Mm-hmm. Når var det du plukket opp den? Jeg husker ikke. Fikk ikke med meg det? Ok. Altså masse blod. Vi skal dit. Vi skal dit. Ja. Der det er litt sånn laser og ting, ikke? Det stemmer. Så du må sigge litt. Det husker du? Det husker jeg. Men det som er... Oi, ja, jeg vet hva som skal skje da. Vi gjør sånn. Så ser vi med thermal i stedet. Ah, juks. Men du har helt rett. Man kan også ta røyk. Vi kan jo vise hvordan det ser ut, egentlig. Man kan gjøre sånn her. Jeg synes det er kulere med sigma. Og så kan du se. Fordi det er røyk, er det som er forklaringen. Of course. Men vi gjør det thermal mode, fordi det er litt mer behagelig. Gjør det du føler deg komfortabel med, Mathis. Tusen hjertelig takk. Press X to consent. Og det var egentlig litt sånn antiklimaks da. For jeg visste ikke at du bare kom til å hoppe ned og gå inn døra. Nei, jeg trodde du skulle gå rundt hele og liksom snike deg forbi og sånn. Så yeah. Det var jo egentlig ikke en veldig hard challenge da. Neida. Du fikk det i hvert fall til å virke veldig lett. Det er veldig mye raskere å spille Twin Snakes enn det er eneren. Ja. Fordi eneren så må du jo gå rundt og du kan ikke henge deg alt det på siden. Og... Så det er veldig... You can't end your life, yo. You can't, yo. Så her er det egentlig bare å ha tålmodighet og gå litt og litt fremover. Yes. Mellom du ser der er det en stripe og der er det en stripe, så det er ikke mye plass å bevege seg på. Men når den har passert huvudsynet, så kan vi gå videre. Og jeg mener også, og husker, sorry at det blir det i kommentaren hele tiden, men det er, liksom, det er referansen min da. Det er det Let's Play er, Alex. Ja, ja, okay. Det er at vi kommenterer. Jeg er litt noob på Let's Play. Ja, men det er ok. Det er ikke jeg, så da er det greit. Ja, men, litt sånn til seer nå. Bare hold ut med ja, whatever. Jeg er noob. Jeg mener å huske at hvis du aktiverer laseren her, så skjøtter hele rommet ned, og så blir det fylt med poison gas. Stemmer. Det er en gjeng med narkomane som fiser inn i rør, og på den måten så kommer de inn i rommet. Det er det som skjer. Og det verste er at med alle de menneskene og personlighetene og måtene de gjør ting på i det universet her, så hadde jeg ikke blitt overrasket hvis det faktisk var greia. Det er sant. Så her husker du hva som skjer hvis vi bare går rett frem her? Du får... det er nok en tank som skyter på deg, tror jeg. Nei, det er noe annet for det. Skal vi se? Følg med nå. Er det Sniper Wolf? Nei, det er en haug med miner. Så hvis jeg tar telefonen nå... Ja. Det er et nummer vi ikke har kjent til før. Oi! Who is this? Use a mind detector. Ah, my favorite movie. Ja. du ga den terningkast 6 i Aftenposten når det var sånn lyst der, gjorde du ikke det? Jo, ja. Absolutt. Men hvem er Deep Throat igjen? Husker du det, eller later du sånn? Du Nei, jeg husker Deep Throat, men jeg husker ikke hvem han egentlig er. I can't remember. Skulle du at jeg skal si det, eller skal vi la det være et mysterium? Jeg elsker jo spoilers, da. Ja, du gjør det. Jeg digger spoilers. Ja. Jeg er så jævla weird på det der. Ja.
Men jeg digger spoilers, jeg digger å vite hva som skjer før det skjer. Det skjønner jeg da veldig godt. Du liker jo Fakajus og sånn. Det med Fakajus. Hvem er Deep Throat? Det er Ninja. Det er Ninja, ja. Ja. Det er, hva er det navnet hans bare igjen? Han heter egentlig, her er greia da, kodenavnet hans er Grey Fox. Grey Fox. Det, hans ekte navn, fødselsnavn, er Frank Jaeger. Ja, ja. Frank Jaeger fra Berlin? Frank Jaeger fra Berlin, ja. Nei, det er Frans Jaeger. Åh, Frans Jaeger. Ja, du vet den der, alle de seifene i Olsenbanen. Ja, ja, ja. Frans, det hadde jeg glemt, Frans Jaeger. Vi har også fått en suppressor. Synes vi har SOCOM suppressor aktivert. Men du må ha den equipa for at den skal funke. Du kan ikke bare attach den. Nei, og det som er litt artig er at du kan heller ikke ta den av når du først har tatt den på. Ikke at det har noe å si, men for eksempel i de andre spillene etterpå, så kan du jo ta... Oh, ja, nei, jeg bare lurte på om du måtte ha den equipa på venstre siden. Ja, det må du. Det må du. Du må ha den aktivert på venstre siden. Men du fester den, og da forsvinner den fra inventoryen din. Ja. Ja, jeg trodde du måtte ha den der hele tiden. Nei, det må du ikke. Og det må du ikke. Virker litt teit. Ja. Litt og slett. Da har vi minetekno aktivert, og da ser vi på radaren hvor minene er henne. Riktig. Og Claymore vet det er sånn at det går en vei. Ja. Altså 180 grader en vei. Stemmer. Fordi jeg har jo spilt noe, spill. Så jeg er jo ekspert på våpen. Du er, ja. Det var, ja. Spill er soldat- og militærsimulatorer, som alle vet. Ja, men altså, det er funnig å tenke på, fordi det er ganske mye jeg har lært av spill. Ja, det er det jo. Fra våpen til story til altså, historiske begivenheter langt tilbake i tid. Mm. Så lærer du ganske mye fra spill hvis du ikke gjør det. Å følge med på detaljene. Jeg tror faktisk James Portnow har en av de... Vi kan egentlig se cutscene mens vi prater om ja. Det her. James Portnow fra Extra Credits, han sa en jævlig genial ting. Han ble spurt om hva det mest fascinerende... Jeg husker ikke nøyaktig spørsmålet, men det var noe sånt som... Hva er det du finner mest fascinerende rundt videospill? Mm. Hva er det mest fascinerende aspektet med videospill? Og da sa han det at han synes det er veldig fascinerende hvordan videospill kan få deg til å føle veldig mye rart. Mm. Det er veldig mye mer effektivt enn det filmer ofte er da. Ikke alltid, men som det noen ganger er. Ofte fordi du er jo interaktiv med det du ser på skjermen. Ja, du føler ting sterkere hvis det er gjort riktig. Ja. Som det ikke så ofte blir, men hvis du har gjort riktig, så er det virkelig kraftig. Oh yes. Og da pratet han om det at veldig mange argumenterer på nettet for at for eksempel at folk blir mer voldelige av videospill. Mm. Folk argumenterer på nettet at det er bare tull. Det er sånn, nei, det er ikke noe som beviser at det er bullshit, liksom. Ja, at ja. Det er ikke sant. Mens James Portnow, han er den personen som du går ut ifra skal være enig i den uttalelsen. Mm. Fordi det er ikke noe forskning som viser til at du blir mer voldelig av videospill. Og så tenker han helt motsatt, eller? Han tenker ganske motsatt. Og det fikk jeg ikke før han sa det at det åpnet øynene mine litt. Men se for deg følgende setning. Okay. Hvis videospill kan få deg til å føle ekstremt anger, eller få deg til å føle deg dritredd, hvorfor skulle du da ikke ha kraften til å få deg mer voldelig? Helt ærlig. Fordi dæven, du kan bli lei deg av spill, ja. Og fy faen, du kan bli sint, og du kan bli aggressiv. Så hvorfor i all verden skulle du ikke bare bli mer voldelig? Sånn egentlig? Jeg vet det selv at man kan bli veldig aggressiv. Ja, ja, ja. Jeg for eksempel, jeg klarer ikke å spille kompetitive spill. Nei. For jeg er så jævla dårlig taper. Nettopp, ja. Og jeg kan love deg at det har gått noen tastatur og det har gått noen mus opp igjennom, altså. Ja, det vet jeg. I fullt jævla sinne. Ja. Men jeg tror fortsatt at det steget å gå fra å drepe noen i et spill, hvis vi snakker om vold, da. Ja, ja, ja. Den er jo lang. Nå setter jeg det veldig på spissen her. Det gjør du. Men det å drepe noen i et spill versus det å drepe noen i et real life, det er ganske langt steg å ta, da. Det er jeg selv helt enig i. Selv om det kanskje gjør deg mer aggressiv og mer voldelig. Mm. Hvis worst case scenario, verste konsekvensen er at du tar livet av noen andre in real life, ja. Tror jeg det er ganske langt unna for de fleste. Det er jeg helt enig i, og det håper jeg jo ikke du tror at jeg sier, eller? Nei. Fordi det er jeg helt enig i. Det er jo ikke, jeg sier ikke at det er en direkte korrelasjon mellom videospill og økt vold, det sier jeg ikke. Men jeg tror at potensialet er der. Forvirkningskraften er nok der. Den er der. Absolutt. Mer enn det folk vil innrømme, tror jeg. Ja. Uten tvil. I agree. Men vet du hva? Jeg synes dette var egentlig ganske spennende å prate om. Kan vi avslutte episoden nå, så fortsetter vi det samtalen med det her i neste episode? Det synes jeg vi skal gjøre. Tusen takk. Da ses vi i neste episode. Det gjør vi. Ha det bra, alle sammen. Ha det bra.
Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har sett spillelista som denne her videoen tilhører, så anbefaler jeg deg veldig å gjøre det ved å trykke på videoen nederst til venstre. Hvis du ikke har abonnert på kanalen enda, så synes jeg jaggu du skal gjøre det også. Det gjør du ved å trykke på ansiktet mitt.